Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det Vlogmas dag 19. Jeg har en storytime-video til dere i dag, for jeg hadde en historie som jeg synes passet veldig bra inn i Vlogmas, for han handler om julenissen. Det her går way back til når jeg var liten, men var det en ting jeg var redd for, så var det julenissen. Det var en liten forskjell. Jeg vet ikke om det finnes i dag, men da jeg var liten og veldig mange andre år også, så fantes det sånne nissemasker som dekket hele ansiktet. Det eneste var liksom, det var hull til øya. Verdens verste oppfinnelse, det er helt sikkert, for jeg kan ikke fatte og forstå, for nissen skal være noe koselig, nissen skal jo være, nissen representerer jula. Jeg skjønner ikke hvilken idiot som kom opp med det her, for den maska var helt forferdelig, og det er ikke noe rart i barn var redd for nissen, deriblant meg. Du, det eneste du så var sånne litt sånn svarte hull inn i øya, og øynene som bevegde seg, så selvfølgelig var jeg redd for nissen, og det gjorde det at blant annet juletrefester var ikke nødvendigvis veldig. Altså, jeg koser meg på juletrefester, men akkurat i det øyeblikket nissen skulle komme, så var det ikke noe moro, fordi at jeg hatet det. Vi var på en del juletrefester fordi at farfar jobbet på posten, bestefar var brandmann, så det var på en måte juletrefest på posten, og det var juletrefest på brandvakta. Jeg husker ikke nødvendigvis hvordan, om nissen på posten hadde den maska, men jeg vet det at jeg synes det var veldig morsomt å gå rundt juletreet, for eksempel, fordi at det var ikke noe vi gjorde hjemme. Jeg vet ikke om det var det at vi alltid hadde plass, eller om det bare var kanskje ikke noe folk gjør hjemme. Men det var alltid veldig gøy da å gå rundt juletreet på juletrefestene. Pluss at jeg skal jo innrømme at det var jo gøy med tanken på det at du fikk godteposene. Jeg skulle bare ønske det var noen andre som hadde delt ut godteposen. Så når vi gikk rundt juletreet, jeg storkoste meg helt fram til vi sang på låven sin til nissen. For da visste jeg at når vi synger den sangen, så kommer nissen, og det vil jeg absolutt ikke. Jeg synes personlig at nissen bare kunne holdt seg hjemme. Som sagt, så husker jeg ikke det om nissen på posten hadde den plastikmaska, eller bare en sånn skjeggting som han tok på seg. Men jeg gikk ikke bort og hentet godteposen selv. Hvis ikke jeg tar helt feil, så vet jeg at Guro hentet godteposen innimellom, og fetteren min hentet godteposen, og fetteren min er 4 år yngre enn meg, folkens. Og han hentet godteposen til meg, for at jeg tørde ikke. På brandvakta så vet jeg at de brukte plastikmaska. Det er også på en måte juletrefesten på brandvakta som er den hoveddelen av historien jeg skal fortelle dere. For det er der the incident happened. Der brandvakta var på den tiden, nå har han flyttet. Men der var på en måte dette oppholdsrommet, eller hva de kalte det. Det var i andre etasje, og under der så sto brandbilen og sånne ting. Så julenissene kom med stigebilen, og klatret opp stigen og gjennom vinduet. Så vidt jeg husker så var det brandmenn som var julenissene, og det kom alltid 2 stykker. Igjen da så synger man jo på låven sin til nissen og går rundt juletreet. Men jeg synes det var helt forferdelig. For det første så var det helt forferdelig at de kom gjennom vinduet på den måten. Det var liksom en ting når du visste at de skulle komme gjennom døra, men det at de kom gjennom vinduet var 10 ganger skummelere, synes jeg i hvert fall. Så jeg likte ikke det til å begynne med. Og så hadde de da på seg plastikmaskene som jeg ikke likte. Jeg husker ikke det her selv. Jeg tror jeg husker det, men det er fordi at jeg har blitt fortalt det såpass mange ganger at jeg tror det har satt seg i hodet mitt som et minne. Men jeg tror jeg var kanskje 4-5 år. Ikke quote meg på det, for jeg har ikke peiling egentlig på hvor gammel jeg var. Men vi var på juletrefest på brandvakta. Det var tid for at nissen skulle komme. Nissene kom, klatret gjennom vinduet, og Pia fikk panikk. Når jeg fikk panikk, så tenkte jeg at nå må noen hjelpe meg, beskytte meg, gjøre noe. Så jeg snudde rundt, og skulle på en måte, jeg skulle vel kanskje
til bestefar. Så jeg fant ikke bestefar, så jeg... Eller om det var det at jeg trodde det var bestefar, eller hva som skjedde. I hvert fall, jeg snudde meg rundt og så noen som jeg da tenkte at han her kan hjelpe meg. Hvis ikke jeg tar helt feil, så het han Thor. Han var veldig høy, og før han visste ordet av det, så hadde han da en 4-åring på brystet og bare, hjelp meg! For jeg likte det ikke i det hele tatt, så jeg bare klatret opp på denne mannen, som stakkars han skulle bare liksom, han var der på juletrefest, og bare nekta å gå ned før jeg visste at det var trygt. Hva som skjedde etter det, det vet jeg faktisk ikke, for den delen av historien har jeg aldri blitt fortalt, så jeg vet ikke om han holdt på meg til julenissen hadde dratt, eller om bestefar kom og tok over, eller om mamma hentet meg, eller hva som skjedde. Men, altså, jeg... jeg likte ikke de maskene. Jeg var ikke sånn kjempeglad i vanlig julenissen heller, når de bare hadde på seg skjegg. Men det var på grunn av de maskene. Jeg stolte ikke på julenissen i det hele tatt. Han var noe ordentlig skummelt. Jeg tror det begynte å hjelpe det året jeg og Guro så bestefar skifte inn til julenissen. Det her også er vel egentlig, jeg tror vi har fortalt det til mamma, men vi har vel egentlig aldri snakket veldig mye om det. Men vi hadde julaften hjemme hos oss, og så gikk bestefar på do. Og så gikk han ned i gangen, og jeg og Guro satt litt nærme trappa, så vi så at han skiftet og ble julenissen. Og så kom han liksom opp igjen som julenissen, og vi fikk gave. Jeg og Guro sa ikke et ord, vi bare lata som ingenting. Og bare, det var liksom julenissen, og tusen takk for gaven, og de tok bildet og ordnet styret. Så gikk julenissen ned igjen, og etter litt så kom bestefar opp, for han var jo ferdig på do. Og vi ville ikke at noen skulle vite at vi hadde sett at dette her var bestefar, og vi ville ikke ødelegge det for bestefar. Så når bestefar kom opp, så vi var bare sånn, bestefar, julenissen har vært her! Og jeg tror det var på en måte vendepunktet for meg. Jeg har alltid trodd på husnissen som bor på loftet hos mor og bestefar. Men jeg tror ikke jeg har trodd på den store julenissen, så det var vel det, bare det at jeg har aldri likt mennesker som har kledd seg ut, tror jeg det går på. Men i hvert fall så hjalp bestefar meg til å komme over frykten for julenissen, og jeg er veldig glad for å si at i dag så er jeg ikke redd for julenissen. Tusen takk for at dere så på. Legg gjerne igjen en historie om deg og julenissen i kommentarene under, sånn at jeg kan lese noen av deres storytime. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!